pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og dagens episode har vi kalt Notebook LM, Googles hemmelige superkraft. Hei på deg, Odin. Hallo, hallo, Magnus. I de siste ukene har vi blitt mektig imponert over Notebook LM, et nytt verktøy fra Google. Nå blir jo vi ofte imponert, Odin, men det er sjelden at vi blir så imponert som vi har blitt nå i det siste. Ja, altså, Notebook LM er jo for så vidt en litt sånn både kjent og ukjent sak. Det er Googles, vel kan man si, løsning på dette med å snakke med, eller snakke med et dokument. De har lagt det til en sånn egen tjeneste med at du går inn på Notebook LM, laster opp dokumenter, og så kan du stille spørsmål til disse dokumentene, eller få Notebook LM til å gjøre litt sånn ferdige forslag med de. Og litt historie, Odin, for dette er et helt nytt verktøy, så vidt jeg husker så ble det ble sluppet i julen i 2023, ja. Og så har det kommet litt nye ting inn i det, og så er det denne podcast-funksjonaliteten da, som har kommet nå i begynnelsen av september. Ja, altså jeg var innom tjenesten og kikket på han i juli, og tenkte at jo da, greit nok. Men på en måte synes jeg ikke den var så interessant, og så har jeg egentlig glemt den. Helt nå da, frem til Google selv løftet den frem igjen. Og jeg fikk jo også prøvd den, og den podcastfunksjonen som jeg også må si. Altså, skal du leide etter en sånn der KI-wow-faktorsak, så er den podcastfunksjonen der, den hører til i denne wow-funksjonaliteten. Og litt sånn kort fortalt da, til folket som lyttet til podcasten, denne podcasten, og som ikke har vært innom Notebook LM og prøvd, så er det jo det at du kan laste opp, og da kan vi ta et eksempel som jeg har for så vidt brukt å skrive om, den NOU-en, en mer praktisk skole, som er jo også en sånn nyhet i skoleverden. Det er jo en lang NOU, og det du gjør, du bare laster opp PDF-en inn i Notebook LM, og så vil du kunne få sammendraget av den, oppsummert de viktigste punktene, du kan gå og stille spørsmål om hva som står i den, og altså, du kan gjøre alle disse tingene med dette med å snakke med et dokument. Men så er det en sånn liten magisk knapp oppe til høyre i startbildet på Notebook LM, om at du kan få en dypt pløyende samtale om dokumentet. Og hvis du trykker på den knappen, så sier han selv, jeg må jobbe et par minutter, men du kan bare holde på med andre ting mens jeg jobber med dette. Og så går det en sånn 3-4 minutter, og så sitter du med en podcast, ferdig podcast, mellom en dame og en mann som snakker engelsk sammen, og den varer sted som regel mellom 6 til, altså jeg pleier å si pluss minus 10 minutter, altså den sånn fra 20 minutter til 13 minutter, om dette dokumentet, og den samtalen mellom de to, den er, punkt 1, som regel veldig på det som det dokumentet du har lastet opp faktisk handler om, og de har klart å lage en veldig interessant samtale, og det foregår en dialog med litt sånn muntlighet og letthet, og litt spøk, og litt latter, og litt alvor, og liksom, det høres ut som en reell samtale mellom to personer. Og hvis du ikke vet bedre, så kan du la deg lure til at det er faktisk to amerikanske personer som har kommet over rapporten En mer praktisk skole, og har lest den og snakke om den. Og så kan det jo hende at de sier litt sånn unøyaktigheter, men det hadde noe pittlement to ekte personer også antageligvis gjort. Men som effekt, og at du faktisk sitter igjen med en 10 minutter samtale som oppsummerer en mer praktisk skole fra et sånn utenfra perspektiv, på en utrolig god måte, det må vi jo bare si at han gjør. Ja, jeg synes jo engasjementet som disse to avatarene som snakker sammen klarer å oppvise og er eksemplarisk i formidling av selv relativt kjedelig stoff. Ja. Så de trekker jo dette fram på en veldig god måte. Og,
Og Notebook LM liksom litt revolusjonerende i forhold til læring i mitt bilde. Det to ting de gjør som på en måte nytt. Det bringer to nye ting i forhold til læring til bordet. Det ene, det at du kan snakke med innholdet og lære via en samtale i stedet for det vi vanligvis ville gjort før, var jo å lese boka og prøve å lære ut fra det. Den synes jeg vi skal beholde, men noe vi kan gå til som neste trinn etter vi har lest kapittel eller boka eller hva det for noe, det jo å gå inngående og snakke, gå i dybden i diskursen. Og så det til toeren, det jo at som forsker så må jeg jo gjennom utrolig mange artikler før jeg finner de artiklene jeg velger ut og tar med i forskningsgrunnlaget mitt når jeg skriver en egen artikel. Og det arbeidet men jeg innrømmer personlig i hvert fall, ofte veldig kjedelig, for det mye dårlige artikler som vi må pløye gjennom før vi finner de gode. Og en populistisk enkel måte som jeg ser for meg at jeg kommer til å lese artikler i fremtiden, jo at jeg laster opp artikkelen inn i Notebook LM, får dem til å lage en liten podcast som oppsummerer hos min erfaring, ofte på rundt 6-7 minutter i det jeg har laget. Og så hvis det viser seg at dette høres ut som en fornuftig artikkel, så vil jeg selvfølgelig gå ut og lese den før jeg tar den med i forskningen min. Men i den jobben å komme gjennom en større mengde tekst for å finne ut hva den handler om, så jeg som veldig øvdetiv og man liker å høre ting, så dette spot on midt i blinken i forhold til læringssituasjonen, tenker jeg. Ja, og det jo det folk som jo på en måte har brukt den tjenesten allerede har erfart, at liksom, den har liksom knukket en sånn der, dette god bruk av KI-kode. Altså, dette øversetter ting som kan være tungvint og vanskelig tilgjengelig, til å på en måte invitere folk med inn i tematikken, og som jo da en forlengelse, og det kan få folk til å lese noe de kanskje ikke hadde tenkt at de skulle lese en gang, eller sette seg inn i noe som de ikke nødvendigvis hadde tenkt at de skulle gjøre. Nå det sagt, vi har vel kanskje nesten ikke husket å si det, den funksjonen jo bare på engelsk. Altså at podcasten blir mellom to som snakker amerikansk. Men det jo ingen problemer å laste opp norske dokumenter, engelsk dokumenter eller noen ting. Han forstår jo innholdet veldig godt og vil snakke om det. Men det som jo jeg også ble imponert over, og som ligger jo litt i det som du sa var titlen, altså denne typen tjenester jo ikke ukjent. Altså det å få en praterobot til å snakke med dokumentet, det har eksistert en god stund. Altså Perplexity har gjort det, Copilot gjør det, ChatGPT gjør det, altså den typen tjenester finnes allerede i dag, og det er mange som lever av å ha lagt den typen tjenester med å kunne snakke med dokumenter. Og så er det selvfølgelig denne podcasten jo en sånn wow-sak som teknisk sett går an å gjøre i andre tjenester, men ok, Google har gjort den fryktelig lett tilgjengelig, men det ikke det som bra. Det som er styrken til denne løsningen at de bruker Google sin Gemini 1.5 Pro-løsning. Altså Google sin egen språkmodell. Og den språkmodellen kan det noe som ingen andre språkmodeller kan foreløpig. Eller enda. Det er et kappløp. Altså, vi kan begynne i en annen ende. Hvis jeg hadde lastet opp NOU-en, en mer praktisk skole, til GPT, ChatGPT Pro, og så sa jeg ville ha et sammendrag av dette dokumentet, så ville jeg fått det. Du kunne be noe om å lage en podcast, og så ville du fått i tekst og litt sånne ting. Men dette sammendraget og denne samtalen om et helt dokument, et stort dokument, vil i deres løsning være manglende. Og nå, og da skal vi begynne å snakke litt teknikk. Nå må vi få lov til å nørde litt. For det nødvendig for å forstå hva vi nå kommer til å snakke om. Alle språkmodeller har det som kalles et tokens-vindu. Og det har kanskje noen hørt om. Og det betyr at de har bare en avgrenset mulighet til hvor mye tekst de kan jobbe med på en gang. Og det betyr at hvis du har en stor tekst, så er det ikke sikkert at språkmodellen kan jobbe med hele teksten på en gang. Og kort fortalt da,
ChatGPT har et tokens-vindu på 128.000 tokens. Altså 128.000 stavelser egentlig, hvis vi oversetter det litt sånn til norsk. Og så ett ord i snitt bygd opp av 1,7 tokens. Så det betyr på en måte at du kan ikke hive inn en artikkel på 128.000 ord til ChatGPT. Den takler en god del mindre enn det, i forhold til antallet ord han kan jobbe med på en gang. Og det betyr jo da at hvis du gir han en stor tekst, og sier nå skal du jobbe med denne teksten, så man gjør det som kalles RAG, altså Retrieval Augmented Generation. Og det betyr at før han begynner å jobbe, så når du skriver en ledetekst, og som da forteller gå inn i dokumentet og gi meg et sammendrag eller et eller annet sånt, så kan han ikke se hele dokumentet på en gang. Han må søke i dokumentet for å prøve å finne de viktigste delene av dokumentet. Og så klipper han og limer han ut den teksten som han mener er viktig, og så baker han det inn i ledeteksten, som så går til behandling hos språkmodellen. Og det betyr at den oppsummeringen du får av ChatGPT, det er gjort på grunnlag av tekstutdrag av rapporten En mer praktisk skole. Så det betyr at han har ikke hatt hele rapporten til bearbeiding i språkmodellen. Han har bare noen utdrag. Og om de utdragene han velger ut er de viktigste eller ikke, det får du aldri vite, for du får aldri se hva han sender inn til språkmodellen for bearbeiding. Ok. Det er liksom, det har vært løsningen i alle sånne tjenester. Det er sånn hos Perplexity, det er sånn hos ChatGPT, det er sånn hos Copilot, og for så vidt de fleste sånne tjenester. Og hvor gode denne RAG-rutinen, altså Retrieval Augmented Generation, hvor god den rutinen er, vil styre hvor godt svar du i utgangspunktet får. Ok. Du kan, menneskelige fortalbroderen, du kan putte mye mer tekst i Gemini. Ja, i de fleste. Det som Gemini har som sin superkraft, det at i stedet for 128 tokens som en grense, så har den 2 millioner tokens. Som jo bare en sånn, hei! Og bare for å gi en idé, 2 millioner tokens tilsvarer 2 bibler. For å si det litt enkelt. Altså det betyr at du kan ha tekstmengden i 2 bibler inne i språkmodellen til bearbeiding samtidig. Og det betyr da at hvis du slenger en mer praktisk skole, den er på 237.000 tokens, sånn cirka. Det betyr at Notebook LM med Gemini 1.5 Pro kan ha hele NOU-en inne til behandling når vi ber han om å lage et sammendrag. Og det betyr at han kan jobbe med hele tekstmaterialet når han skal prøve å finne ut hva er det viktigste av det viktigste jeg må ha med i dette sammendraget. Og det er der superkraften ligger. For jo mer tekst en språkmodell kan ha når han skal gjøre en jobb, desto bedre vil resultatet i prinsippet bli. Og det er der på en måte da Notebook LM gjør at du kan laste inn mange dokumenter, store dokumenter, og så kan du be han om å få det store overblikket, og der vil han kvalitetsmessig ha en superkraft som ingen andre språkmodeller foreløpig har. Og derfor fungerer også podcasten så utrolig godt som han gjør. Fordi han er i stand til å forstå bedre enn andre språkmodeller hva som er det viktigste av det viktigste i måten hva han har lyst til å fremheve. Det som jeg synes er på en måte det mest spennende igjen, da, det er jo dette her med at du kan snakke med pensum. Og som vi har snakket om i episoder tidligere, så har jo jeg laget moduler i nettkurset mitt pedagogisk bruk av IKT. Så har vi tatt 3 moduler, blant annet den modulen du har laget sammen med deg, som heter kunstig intelligens i skolen. Og så har vi på en måte trent opp språkmodellen til å svare på spørsmål fra pensum. Men det jeg har suttet med, så er en liten dårlig magefølelse på i forhold til å presentere ut til studentene mine, det er jo at vi har opphavsrett på pensumet vi lager selv, så vi har kunnet trene opp en språkmodell ganske enkelt. Vi laster opp en PDF av pensumet i en modul i ChatGPT, og så lager vi en GPT. Men det som har vært en sånn dårlig magefølelse hos meg lenge, det er jo at den ikke bare har brukt innholdet som jeg har laget. Han går og tar bakgrunnskunnskapen sin i ChatGPT i tillegg.
Og da som fagansvarlig så har jeg hatt litt dårlig samvittighet. Hva om man svarer feil til studentene mine? Hva om man driver med vranglære i en setting der jeg skal lære bort til studentene mine? Det ville på en måte vært krise. Da vet jeg jo at Odin, du som har tilgang til såkalt API-løsning til ChatGPT, du har hatt en løsning på dette tidligere, men også vanlige dødelige har ikke hatt en løsning på det, som veldig enkel å bruke i hvert fall, før nå. Ja, men jo, men det som du for så vidt sier der, jeg tenker det to ting som veldig viktig å kommentere, det at det, bare en litt formell ting. Nei, du trener ikke opp ChatGPT. Du bare gir han et PDF-dokument som man bruker RAG på, altså Retrieval Augmented Generation. Sånn at når en student ber om å få vite noe i forhold til dette pensumet eller i forhold til studiet, så vil han leide i PDF-en om det en tekstblokk der som et naturlig svar på det som studenten sånn semantisk spør om. Og så vil han klippe og lime ut den teksten som han tror riktige, og sende det inn til språkmodellen sammen med spørsmålet fra studenten, og så vil de få svar. Og da er det som du sier, da vil du få en sånn blanding av hva som kan være fra dokumentet, og hva som kan ligge i språkmodellen fra før, som opp til RAG-rutinen om hvordan skal brukes, og som du sier litt nervøst, jeg vet ikke helt hva ChatGPT gjør, sånn at da vet jeg jo ikke helt hva jeg får som svar. Det som du kan ha den samme usikkerheten i Notebook LM også, men det som på en måte Notebook LM vil igjen da kunne bidra til, det at den vil ikke leide opp teksten først. Den vil bare si, her har du hele teksten, hva var det i den teksten som svarer på dette spørsmålet? Eller, hvordan kan jeg bruke denne teksten til å få svar på dette spørsmålet? Og du får se hele teksten, ikke bare det ene utdraget. Og så er det jo litt igjen hvordan Google har skrudd sammen sin tjeneste om hvor mye fra Gemini som får lov til å snike seg med i den ellers forståelsen, men så langt så tror jeg ikke det mye, men jeg har opplevd når vi trykker den litt, at du kan risikere at Notebook LM og gir et ekko av det som han har trent på. Og, for dette fremdeles bare en språkmodell. Den forstår ikke teksten som man jobber med, sånn som vi mennesker forstår det. Så han fullt i stand, hvis du gir han en komplisert tekst, til å ende opp med å konkludere med feil konklusjon. Hvis dette et større, omfattende tekstarbeid, der du har teoretiske ideer som står mot hverandre, men en konklusjon, og da kan du risikere at han bruker en del av teksten som eksempler, men som står i kontrast til konklusjonen, hvis det han ellers har trent på utenom, og bekrefter det tekstgrunnlaget som kanskje denne teksten egentlig sier feil. Så som du sier, vi kan jo fremdeles ikke stole på at det som står der er korrekt i forhold til det som i teksten. Så du må jo ha lest NOU-en, en mer praktisk skole, for å være sikker på at podcasten eller sammendraget stemmer. Men så langt så min opplevelse at dette foreløpig den beste tjenesten som gjør sånne ting som dette i forhold til å jobbe med dokumenter. Og så det også en ting som verdt lært å si. Du kan laste opp mange dokumenter, og så kan du skru av og på hva for noen dokumenter du vil til enhver tid skal jobbe med. Ja, det dokumenter du kan laste opp, så vidt jeg husker i farta. Ok, jeg vet ikke hva jeg sa. Jeg tror det 50 dokumenter ja. Du kan laste opp, og så har du også en fin funksjon av når du får referanser i teksten, så når du klikker på referansen, så går du tilbake til et vindu ja. I venstre rute, der du får opp originalteksten, så du kan kopiesikre teksten som språkmodellen har hentet ut fra, da. Og det veldig bra. Ja, så som et sånt et verktøy til å leide og snakke med dokumenter, så mener jeg jo at Notebook LM er foreløpig det desidert beste, og jeg mistenker at det på grunn av Google sin Gemini 1.5 Pro sitt enorme tokens-vindu. La oss gå mer spesifikt inn på selve podcast-funksjonen, eller wow, som vi startet å kalle det i starten av episodemodet. Både du og jeg, vi har jo prøvd å laste opp dokumenter og å få de laget podcastet av. Og i Facebook-gruppa vår, ChatGPT Norge, så det mange som har prøvd Odin etter du lavet dette første gangen, og det har vært mye wow-kommentarer tilbake
på andre som har prøvd ut dette. Ja. Jeg prøvde det med masteroppgaven min. Den har jeg jo et veldig nært forhold til. Så jeg tenkte at det et sikkert sted å starte i forhold til å kvalitetssikre hva den velger. Masteroppgaven min den handler om videobasert undervisning og basert på en kvantitativ undersøkelse blant mange studenter på forskjellige universiteter og høyskoler. Og jeg har holdt foredrag om denne masteroppgaven veldig mange ganger etterpå, og i type et foredrag så pleier jeg også å trekke ut typ 5 av 24 spørsmål, som kanskje noe av det viktigste funnet. Og det omholder vi overhengende sannsynligvis mye i diskusjonsdelen av masteroppgaven også. Men jeg la merke til at de valgte å trekke ut 4 temaer i den podcasten på 7 minutter som ble lagd om min masteroppgave. Og de traff altså 4 av 5 av det jeg synes var det viktigste takeaway-ene. Og så ble jeg jo blåst av veien egentlig, av engasjementet. Men liksom, men hør her liksom. De har til og med gått inn på, de har til og med funnet. Så jeg ble veldig imponert i den settingen. Altså det kan hende at jeg ble litt sånn fartsblind, altså, i forhold til at jeg aldri hadde sett noe lignende tidligere. Men jeg følte hvertfall i mitt forsøk at den traff sånn 80% spot on i forhold til å trekke ut det viktigste. Jo, det første jeg gjorde var for så å legge inn bok- og spillpedagogikk som jeg har vært med å skrive, og få en til å lage en podcast av den. Og bare for å se, får han ut det som jeg synes det viktigste, og jeg ble imponert over den samtalen som kom. Og så det jo liksom selvfølgelig personlig smak og behag. Jeg synes noe viktigere enn andre ting, og at det kanskje jeg ville fremhevde eller vektlagt litt andre ting på en litt annen måte, men som en sånn god 7 minutter samtale om innholdet i den boka, og om spillpedagogikk generelt, helt fantastisk. Og så, men så har jeg da, som jeg sier, jeg har fått testet, eller en god venn av meg som la en doktoroppgaven sin. Og der bomte han stygt. Han klarte å forklare den nye teorien som ble omtalt på en veldig god måte, oppsummerte det godt. Men så jo den nye teorien et svar på gammel teori som en mener feil, eller måte å forstå ting på som feil. Men den gamle teorien endte podcasten opp ved å bruke når han skulle eksemplifisere tingene etterpå. Og dermed så ble det jo i prinsippet bare helt feil. Fordi den nye teorien, og så kom eksempler med den gamle måten å forstå det på, som ble på en måte sånn, men det var jo akkurat dette med som ble kritisert, som da ble plutselig brukt som et godt eksempel av podcasten. Og det nå knyttet til at igjen, han forstår jo ikke teksten, altså i disse dokumentene sånn som vi mennesker forstår, så han klarer ikke å gjøre vurderinger sånn som vi kan. Og så det nok også det at, som jo litt av den kritikken i den doktoroppgaven, at det som finnes av teoretisk materiale rundt tema som oppe, det jo også tilgjengelig på nett, som nok Gemini 1.5 har trent på. Og dermed så får du en slags liten sånn bias med at det tekstgrunnlaget i doktoroppgaven som man gjenkjenner vil kanskje få en litt større plass enn det burde i forhold til den totale forståelsen av selve doktoroppgaven. Og dermed så kan du risikere at det kan bomme stygt selv om man gjør deler av podcasten veldig riktig. Jeg så jo at en av våre kollegaer ute på Facebook-gruppa ChatGPT Norge hadde kommentert en tilsvarende case, Odin, der det var at det var en person som hadde tatt doktorgraden til en kamerat og lastet opp den. Og personen på Facebook-gruppa sa at den hadde prøvd å lese doktorgraden, men ikke skjønt noe av hva kameraten hadde skrevet doktorgrad om. Men at nå, når han lastet opp doktorgraden og fikk denne podcasten av episoden av doktorgraden, så skjønte mye mer av hva kompisen faktisk hadde forsket på. Og så hadde den gått videre og gitt podcastepisoden til den som har skrevet doktorgraden, og den skal da, hvis noe har sagt, at det var en kjempebra sammenfatning, kanskje bedre enn hva han har klart å gjøre selv når den presenterer sin egen doktorgrad. Ja,
Så, så, og det jo derfor vi inne igjen dette typen vanlige KI-landet, om, om at, at du risikerer alltid at han gjør ting som ikke stemmer med virkeligheten, sånn at du får dette på en måte, det viktig at det riktig, så du nødt til å sjekke det, ut før, før du på en måte kan velge å bruke resultatet fra en KI. Du, du må liksom være den som ansvarlig og si at det dette resultatet som KI-en har gitt meg, dette et slags gyldig resultat som jeg kan bruke. Det må du som menneske og som reflekterende vesen gjøre en vurdering av, rett og slett. Vi er ikke der ennå at KI-en gjør den typen vurderinger og forstår ting sånn som vi mennesker gjør det ennå. Men, men at dette som en tjeneste er jo igjen denne wow-faktoren og igjen den beste så langt vi har vært borte i, ja for all del. Det, og jeg liker litt dette, akkurat nå i forrige episode som vi hadde om O1 til, til ChatGPT, om liksom, wow, nå kan den resonere, selvfølgelig den evolusjonen, men, men da, da skjer jo ting. Og du kan si da på en måte at O1 er jo liksom superkraften til ChatGPT, eller nå til, til OpenAI, men så kommer Google og sier det egentlig mer, det er viktig å huske at Google har også en form for superkraft, denne med 2 millioner tokens. Og, og det, jeg har jo for så vidt, spekulert litt og sagt at noe som ikke så veldig mange gjør, altså det jo bare, nå kan du laste opp PDF-er, Google-dokumenter og tekstdokumenter i den tjenesten. Og det kommer sikkert snart muligheten til å laste opp Word-dokumenter og litt sånne ting også, men jeg tipper at det også kommer muligheter til å laste opp lyd og film og bilde. Han kan le. Altså hvis du laster opp med PDF, så leser han bildene. Du kan spørre om bildene i en PDF du laster opp. Men den multimodal, sånn at i prinsippet så kan du laste opp en 2 timers film og snakke om filmen, og få den til å transkribere all tekst i filmen, eller få den til å snakke med filmen. Eller du kan laste opp en podcast i lyd, og så kan du få en, så kan du snakke om podcasten i dette. Og igjen så kan du da laste opp en 2 timers film, eller du kunne ha gjort det, det er i hvert fall det som er teoretiske grensen, fordi du får plass til en 2 timers film innenfor disse 2 millioner tokensene oppi dette. Så, så Google har på en måte et litt sånn produkt på lur, som har helt andre muligheter enn det de andre språkmodellene har. Men dette et kappløp, det bare et tidsspørsmål før, før de andre også gjør dette som Google har gjort, men selvfølgelig er det også bare et tidsspørsmål før de andre gjør det som OpenAI også har gjort nå. Kona mi kom hjem fra jobb her om dagen, og hun jobber på ungdomsskole, og da hadde hun fått en fortvilt kommentar fra en av kollegaene sine. For han hadde gjort om sin vurderingspraksis, og fjernet noen av oppgavene som, som blir på en måte utdatert nå på grunn av at kunstig intelligens kan gjøre det på en så god måte. Så han følte han hadde gjort noe veldig fornuftig med å erstatte et gammelt pensum med egne ord oppgave med lagen podcast om tema. Og så sa han visst nok, ifølge min kone, at å nei, der røp den oppgaven også, for nå kan KI lage podcast. Så det gir jo utfordringen med at vi sprenger grensene hele tiden på hva som er mulig. Da. Ja, men det er da jeg tenker, og det er å finne det positive i det, for jeg mener også at det det første på en måte nære bruken, i hvert fall av denne podcastmuligheten, er jo egentlig det der, få lagt en podcast av det. Og hvis det skaper interesse, eller hvis du forstår 80% rektikt av det han har lagt en podcast av, så er det jo et flott utgangspunkt for å, som en innledning til å få bli interessert i, og kanskje føle seg engasjert og motivert, i å jobbe mer med noe som du kanskje ikke hadde jobbet med overhovedet, eller interessert deg for overhovedet hvis du ikke fikk det. Så fra det perspektivet så er jo dette en kjempeflott funksjon, selv om man må være klar over de tingene man er nødt til å passe på. Så kildekritikken gjelder i beste velgående enda. Ja, men jeg tenker at det her er jo en... Jeg synes jo det er så slitsomt å lese mange av disse artiklene jeg må gjennom. Og det er veldig vanskelig språk å få en populærvitenskapelig versjon av, av dette. Mye lettere forståelig. Det tenker jeg som forsker er veldig bra for meg personlig. Og så tenker jeg at den samme oppfatningen har sannsynligvis mange elever i skolen. At veldig mye av det de skal lære seg er veldig vanskelig for dem. Og de klarer ikke å forstå det.
og få det forklart på en enklere måte jo en vinn-vinn-situasjon I forhold til læring, selv om det bryter ned de tradisjonelle måtene vi lærer på. Mm. Men Odin, hva tenker vi om veien videre her? Altså, kommer den her til å putte oss ut av business, Odin? Altså, kommer den til å kreere ut podcasten vår? Jeg tenker jo at den neste trinnet jo at du begynner å få personifiserte stemmer, at vi kan lage Odin-stemmen og Magnus-stemmen, som plutselig, I stedet for å ha ferie på sommeren, så har vi autogenerert noen podcast-episoder basert på tekst mens vi tar ferie selv. Ja, altså, ja og nei. Altså, AI på den måten vil jo på en måte kopiere måter vi gjør ting på, men de vil jo ikke, jamføre den podcast vi hadde her før sommeren, de mangler jo den typen kreativitet vi mennesker kan finne på. Og som jo gjør at hvis vi sitter og snakker litt fritt, som vi jo som regel gjør I disse podcastene, så skjeiner jo vi ut I litt ulike retninger, som en podcast om en mer praktisk skole lagt av en KI, aldri ville funnet på å skjeite ut I. Altså, vi associerer ting på en annen måte, og jobbe med informasjon og forståelse og resonering på en annen måte. Så, men at du vil få en sånn litt generisk, men god podcast, det har for så vidt dette verktøy vist oss at det mulig. Og at det selvfølgelig da vil utvikle seg videre til at du får den på norsk. Du kan kanskje begynne å få den til å lære litt stiler med vår stemme, altså våre stemmer og våre litt sånn særegenheter og snakke oss og ordlegge oss på og sånn. Men han vil nok ikke trekke inn litt sånne løse tanker her og der og kunne slå fast at denne podcasten her, vi må jo da I så tilfelle fortelle han at vi synes at Google har fått en ny superkraft, og det I motsetning til OpenAI sin nye superkraft, og liksom bare finne på ordet superkraft, må han jo på en måte lære en eller annen gang da. Så vi jo nødt til å gi han inputen for å lage podcasten. Han klarer ikke å lage podcasten I løse luft, da. Men der vil jo mer mennesker måtte ha en viktig rolle enda. Og så tror jeg at folk, håper jeg, synes det mer interessant å høre på levende folk enn på disse, tross alt, syntetisk genererte stemmene, som du vil alltid ha en sånn liten sånn der uncanny valley med at det sånn, ja, de snakker ikke, av og til så glepper de litt, og det liksom ikke en helt naturlig utveksling og I dialogen. Altså, sånn som jeg hadde nå, nå avbryr jeg deg, nå begynte du å snakke, så avbryr jeg deg, eller når jeg spurte, når du sa 50, så fikk jeg helt det med meg. Altså, sånne ting vil nok ikke dukke opp I en sånn podcast, så sant de ikke legger at det skal det, for å virke mer menneskelig. Men da blir jo det på en måte en programmert menneskelighet igjen, som selvfølgelig kan gjøre den bedre og bedre, men jeg tror ikke han kommer til å erstatte oss levende mennesker på den måten. Så tenker jeg også at det kan jo hende at vi blir ganske lei disse to stemmene som inne der, og så jo de nesten de sånn breial amerikanske, de sånn overenergiske. Så når vi hører podcast nummer 50 laget av dette verktøyet, så kan det hende at vi begynner å bli litt lei den der superpositivismen som disse podcastprogramlederen ligger til grunn da. Jo, men det gjelder jo oss også. På podcast nummer 50, liksom. Nå tenkte jeg at vi skal avslutte med et eksperiment, Odin. Prosessen når vi ferdig med en podcast-episode hos oss, det at vi bruker Zoom til å spille inn disse podcastene våre, for du sitter borte I Randaberg, og jeg sitter I Alden. Det ikke ofte vi ser hverandre fysisk, men vi spiller inn podcasten I Zoom. Når opptaket ferdig, så får jeg en videofil og en lydfil, som vi legger videofila ut på YouTube, og lydfila ut I alle podcastplattformer. Vi jo veldig opptatt av universell utforming. Frem til helt nylig, så har vi jo brukt en tjeneste som heter Autotekst fra Universitetet I Oslo, til å tekste videoene våre når vi legger de ut på YouTube. Nå, siste 14 dagene, så har det jo kommet en funksjonalitet I YouTube som automatisk tekster videoer på norsk. Det egentlig en revolusjonerende greie, som vi ikke har hatt tidligere, som letter veldig mye I forhold til universell utforming.
Men jeg kommer fremdeles til å ta denne lydfila av denne podcasten og gå til autotekstløsningen til Universitetet I Oslo, fordi at vi alltid leverer også med en transkribering av podcasten vår I forhold til døve for eksempel, som ville lese podcasten vår I stedet for å høre på den, fordi det ikke mulig. Og det mener vi viktig I forhold til universell utforming. Så jeg tar denne podcasten som har da speaker 00 og speaker 01, og så går jeg over I Word, og så tar jeg søk erstatt, og så sier jeg Odin kolon, Magnus kolon, og så får vi en transkribering av dokumentet I Word, som jeg legger ut med sammen med episodene. Det siste jeg har tenkt å gjøre når episoden her avsluttet, det at jeg har tenkt å ta denne transkriberingen av denne episoden, og så har jeg tenkt å gå inn I Notebook LM, og så har jeg tenkt å be de lage en podcastepisode basert på transkriberingen av vår podcastepisode. Så etter at Odin nå til slutt har oppsummert hva denne episoden har handlet om, så kommer det et lydklipp som jeg gjetter kommer på å være på 6-7-8 minutter, der du får en podcast, og så kan du høre hvordan dette høres ut I virkeligheten fra Notebook LM. Så Odin, hvordan vil du oppsummere de siste ordene fra deg før vi setter over til konkurrentene våre I Notebook LM? Ja, det blir sånn en meta-meta, det blir sånn en meta-podcast om en podcast. Nå kan vi ha diskutert det. Nei, altså, I utgangspunktet, Google har sluppet en oppdatert utgave av Notebook LM-produktet sitt, og der bruker de sin egen superkraft, Gemini 1.5 Pro, som har en mulighet til å kunne behandle enorme mengder tekst på en gang, som ingen andre språkmodeller foreløpig kan. Og det har de brukt til å lage en tjeneste hvor du kan snakke med dokumentet, og så jeg pleier å si, og dokumentet kan snakke med deg, I form av at du kan lage en veldig god podcast, som summerer opp det viktigste I dokumentet, og den gjør det som regel på en veldig god måte, fordi han kan jobbe med hele dokumentet på en gang, når han lar AI-en tygge på dette. Da blir det siste året fra oss, og da setter vi over til våre kollega-programledere fra Notebook LM. Ever wish you could like have your documents actually talk to you instead of just staring back from the page? So just staring at them, yeah. Yeah. Well, today we're diving into something that might just make that a reality. Sure. Google's Notebook LM. All right. And from what I understand, you've been digging into this Norwegian podcast Pedagogisk Intelligence. I have, yeah. It's been really interesting. They're calling Notebook LM Google's secret superpower. They are, and you know, after looking into it a bit myself, I can see why they might say that. Episode 60, right. That's the one that really got me hooked. They actually put Notebook LM to the test. Yeah, they did. And seeing it in action, let's just say secret superpower might not be an exaggeration. No, not at all. The things it can do with, well, basically with information, it's pretty remarkable. Okay, so picture this. You're facing a mountain of research. Oh, tell me about it. It happens all the time. A dense report, a really long article, anything like that. Yep. You don't have the time to read every single word. Right. But you need to pull out those golden nuggets. Absolutely. Got to find those key takeaways. Exactly. So you upload that document to Notebook LM, and boom, gives you a podcast discussion of the most important points. Wow. So it was like having a couple of experts break it all down, but just for you? Exactly. Okay. That's seriously cool. Right. But is this just another, you know, text summarization tool? What's the real magic happening behind the scenes? That's what I thought too. But here's the thing. It's powered by Google's Gemini 1.5 Pro language model. Okay. And this thing is next level. All right, break it down for me. What makes Gemini so special? Well, the Norwegian podcasters, they were blown away by it. And I think you will be too. Okay. It all comes down to this thing called a token window. Token window. Yeah, but basically Gemini has a much larger token window than other AI models. Yeah. Even than ChatGPT. Huh. For those of us who don't speak fluent AI, what does that actually mean? So imagine it like this. It's like seeing a whole movie screen at once. Okay. Versus just one pixel at a time. Ah. Gemini can process these massive chunks of text all at the same time. So it actually understands the context, the nuances, in a way that other AIs just can't. It's not just spitting out bullet points then. It's actually like
connecting the dots like we do when we read. Exactly. It's like having a conversation with your documents, which is why the podcast summaries Notebook LM creates are so insightful. Okay, that makes a lot more sense. And accurate. The podcasters, they even used it on this super dense government report about education reform in Norway. Now, that's something I would love to have summarized for me. Right. Government reports are brutal. This thing was a beast, but Notebook LM totally nailed it. They were floored by how well it captured all the nuances, the different viewpoints in the report, even pulled out the key arguments, the counter arguments, just like a good podcast discussion. Really? Mm-hmm. Wow. I mean, that's impressive and all, but let's not get ahead of ourselves, right? Right. Even with this amazing technology, I think it's crucial to remember that AI, yeah, it doesn't actually understand the information right. in the same way that we do. It's a tool. Right. Exactly. Yeah. It's like using GPS. Right. Yeah. It can get you most of the way there. Right. But you still need to pay attention, make your own judgment calls, maybe. Yeah. You can't just blindly follow. Can't just totally check out. Exactly. Yeah. And the Norwegian podcast, you know, they actually highlighted this point really well. Yep. One of the hosts tested out Notebook LM on his friend's doctoral thesis. Oh, wow. Okay. So we're talking next level. Yeah, very complex, very nuanced arguments. Okay. And it did a decent job of summarizing, you know, the basic points. Okay. But it missed some of the finer arguments. Interesting. And even used some examples that kind of contradicted the thesis's main idea. So it still needs that human touch, right? It still needs us to be there to guide it, to double check. To fact check, to use our own brains. Make sure it's on the right track. Exactly. Yeah. It's a tool, not a replacement for critical thinking. Right. Precisely. Right. But even with that in mind, think about how this tool could like revolutionize the way you work. Oh, absolutely. You know, imagine being able to upload a research paper and get this quick expert analysis right. before you even start reading. Oh, that would be a game changer, especially for someone like me yes. who, you know, loves to learn. I like to really, yeah, devour this information. Right, exactly. To be able to get that quick. That quick preview, like a personalized preview of the most important points. But yeah. It's amazing. And it's not just about the speed, the efficiency. Nope. The podcasters, they also talked about how Notebook LM could make information more accessible. Absolutely. For auditory learners like myself. Yeah. Imagine being able to absorb this complex research. Yes. Or even a dense textbook through audio. Oh my gosh. Yes. That's huge. That would be amazing. Especially for people who struggle with traditional reading or who just, you know, prefer to learn by listening. Right. Absolutely. And speaking of the future, okay, the podcasters got really excited about the possibilities of Notebook LM expanding beyond text. Oh, I bet. What did they envision? Imagine a world where Notebook LM can process audio and video content. Wow. The same way it handles text. Okay. You could have interactive podcasts. Oh, yeah. Or documentaries that like adapt to your interests. Okay. Personalized educational videos. It's incredible. It's like having a personalized AI tutor. Exactly. For any subject. For anything you want to learn. You can imagine. Which brings up some interesting questions. Okay. About the future of learning and information consumption. Like what? Well, will we become so reliant on AI to process information that we lose the ability to do it ourselves? That's a big question. That is a big question. It is. Yeah. But I think, you know, as long as we use tools like this responsibly, yeah. right? And we remember to engage our own, you know. Our own critical thinking skills. Exactly. Our own brains. Right. The possibilities, I think, are really exciting. I completely agree. And speaking of exciting possibilities, yeah. you mentioned that you had actually tried out Notebook LM yourself. You did? With a very specific document. Yes. You know me too well. I had to try it out myself. All right, so what'd you do? What'd you feed it? Well, remember how this whole thing got started? Yeah, yeah. With that Norwegian podcast transcript all about Notebook LM. Right, right. So I took our conversation, this very episode, the transcript, and I fed it into Notebook LM. Oh, very meta. I know, right? And I asked it to create a podcast episode just like the ones we've been talking about. No way. I got to hear this. What'd it come up with? Get ready, because we've actually got a clip of Notebook LM in action. Taking our discussion and turning it into, well, a podcast episode. Okay, let's hear it. This is wild. Audio clip, sound of upbeat, slightly chipper music with a tech vibe fades in and then out like an intro theme. Notebook LM Host 1. Hey there, knowledge seekers. Ready to unlock the future of learning.
Today, we're diving into the world of Google's Notebook LM, a tool that's about to change the way you learn. Notebook LM Host 2. We're talking about turning documents into engaging podcasts, making even the densest research a breeze to absorb. Notebook LM Host 1. Imagine uploading that massive report you've been putting off and getting a lively discussion of the key points, all ready to listen to on your commute or during your workout. Notebook LM Host 2. And the best part? It's not just summarizing. Notebook LM uses the power of Google's Gemini language model to understand and connect ideas like never before. Notebook LM Host 1 ton. Gemini can analyze huge amounts of text at once, grasping the context and nuance in a way that other AIs can't. This means you're getting insightful and accurate summaries, just like you would from a real conversation. Notebook LM Host 2. Think about the potential. Quickly absorb complex research, get up to speed on a new topic, even preview articles to see if they're worth a deeper dive. Notebook LM Host 1. It's a game changer for students, professionals, and anyone who wants to learn more effectively. SOE of outro music, similar to intro music, / audio core clip. Wow. Pretty wild, huh? It is. It's fascinating how it took our conversation and mm-hmm. it like distilled it. Yeah. And it's like having a mini podcast production team. I know, right? It even added the music. Yeah. What stood out to you most about its take on our conversation? You know, I noticed that it really honed in on the practical aspects of Notebook LM, you know, how it can actually benefit people in their everyday lives. Yeah. It highlighted efficiency, accessibility, learning more effectively. Right. All things that I think, you know, resonate with a broad audience. Yeah, absolutely. It definitely streamlined our like kind of rambling points into a very digestible format. Exactly. Yeah. I mean, it makes sense for a short clip like that to really focus on that wow factor. And it definitely achieved that, wouldn't you say? Oh, absolutely. Yeah. Hearing it condensed and presented that way, you know, I think it really drives home the potential. Yeah. Of a tool like this. Yeah, it really does. For making information more digestible, more accessible. Well, I think that's a perfect note to end on, actually. Yeah. It's like we have this incredible tool at our fingertips. We do. But as we've been discussing, you know, it's really up to us to use it thoughtfully, right? Right. So engage our own brain. Engage that critical thinking. Yes, exactly. Don't switch your brain off completely. Exactly. Any final thoughts for our listeners today as we wrap up? I think, you know, the key takeaway here is to embrace these advancements in AI. Let them empower you on your learning journey. Yes. Tools like Notebook LM, I mean, they can help you process information more efficiently. Absolutely. They can help you explore different perspectives, maybe even, you know, rediscover that joy of learning. I love that. But never forget to bring your own curiosity, your own critical thinking, yes, and your own unique perspective to the table, because ultimately, yeah, that's what makes learning truly meaningful. Right. Beautifully said. And on that note, until next time, keep those minds curious. Yes. And those questions coming.